Hvordan få folk til å slutte å kaste plast I naturen? To kunstnere har funnet en måte kanskje å gjøre det på. Ja, de besøker skoler over hele landet og lærer barna å bruke søppelet til å lage kunst. Ja, det har jo vasket det. Dette søppel som snart skal verte et kunstverk. Vi skal lage kunst av plast og forhåpentligvis redde verden. Og så kan dere prøve å finne noen flate røde biter. Utfordringen har elevene ved Hyen skole fått av kunstneren som har samlet søppel på strendene. Vi lever I en veldig visuell verden. Alt skjer på Instagram, på Facebook. Vi tolker og ser på bilder hver eneste dag. Hvorfor ikke nå folk der de og vise de bilder som vekker oppsikt og oppmerksomhet, og som samtidig har et budskap? Sånn. Og da kan dere begynne å finne små biter som dere har lyst til å bygge med. Kunstnerne tror det lettere å nå barna med budskapen om at vi må stoppe forsøplinga I havet. Vi voksne ser alle problemene ved å kutte ut plasten eller begrense plastforbruket. Ungene ser ikke det. De har bare lyst til å gjøre det. Og den naiviteten må vi ta vare på. Og så legge litt I det røde bakover her. Ikke oppå det hvite, men akkurat inn I det røde der. Siste plastbit snart på plass, og den unge kunstneren vet hva hun skulle gjøre når hun kommer hjem. Sånn, kjempebra. Det blir flott. Det ikke lurt å kaste søppel ut I naturen. Hva kommer du til å gjøre når du kommer hjem nå da? Være litt søppelpoliti. Ja. Ok, dere klare? 1, 2, 3. Wow, veldig bra. Kos dere videre, og husk, ikke kaste plast I do, og plukke opp plast når dere ser det I naturen. Takk for oss. Ha det bra.